I Nemco får vi ofte spørsmål fra nye importører og fabrikanter. Hva trenger jeg for å selge i Europa? Og hva med dette CE-merket? Så her kommer et 5 minutters intensivkurs i CE-merking. For å selge elektriske produkter i Europa må de ha CE-merking. CE-merking er normalt ikke en sertifisering eller godkjenning, men er basert på fabrikantens egen erklæring. Enkelte produkter har særlige krav og egne direktiver, som medisinsk utstyr, farlige maskiner og utstyr for olje og gass. Disse krever tredjeparts sertifisering og har CE-merking som inkluderer hvem som har sertifisert produktet. 0470 er for eksempel Nemco. Sertifisering kreves også for plugger og stikkontakter. Disse er gjerne N-merket. De fleste forbrukerprodukter, derimot, krever kun CE-merking. For å CE-merke må fabrikanten lage en egen erklæring, ofte kalt en samsvarserklæring, eller Declaration of Conformity, eller DOC. Denne erklæringen skal identifisere produktet og bekrefte at det tilfredsstiller europeiske direktiver og standarder. Et direktiv er et EU-dokument som generelt beskriver krav til sikkerhet. Antall direktiver er relativt lavt. En standard er et dokument som beskriver i detalj hvordan å sikre at et spesifikt produkt er sikkert, for eksempel et strykejern. Antall standarder er mange hundre. De ulike direktivene er listet på EU sine websider, og under hvert direktiv er det listet standardene som gjelder for dette direktivet. Det er for de fleste forbrukerprodukter 5 CE-merkedirektiver som kan være krav. Lavspenningsdirektivet, eller LVD, som tar for seg elektrisk sikkerhet. EMC-direktivet dekker det som populært kalles radiostøy. Radioutstyrsdirektivet, eller REDD, for alle produkter med radio, wifi, bluetooth og lignende. Direktiv for farlige stoffer, eller ROSE, og direktiv for energieffektivitet. Så, da vet vi hvordan en samsvarserklæring skal se ut. Produktinfo, direktiver, standarder og signeres av fabrikant. Som importør er det dette dokumentet du må ha, både for å selge, men også for å importere produktet. Som fabrikant, derimot, må du lage dette dokumentet, men du må i tillegg vise at produktet holder kravene. Dette gjøres normalt med testrapporter. Legger du så til teknisk dokumentasjon, manualer og en risikovurdering, så har du en teknisk fil eller Technical Construction File, TCF. Dette er det du som fabrikant må sette sammen. Så, kort oppsummering. Som importør skal du ha en samsvarserklæring fra fabrikant som viser at alle krav er dekket. Produktet skal også ha importørs firmanavn og adresse. To ting som er verdt å vite. Om noe skulle skje og myndighetene ber om teknisk underlag, har du bare noen dager på å skaffe en komplett teknisk fil med alle rapporter som viser at produktet virkelig holder alle krav. Dessuten, om du bytter fabrikantens navn til eget firma, så regnes du nå som fabrikant og er ansvarlig for å lage samsvarserklæringen samt å ha hele den komplette tekniske filen. Som fabrikant, la oss se på en praktisk situasjon. Du er i ferd med å lage et nytt produkt, og dette er det mest kritiske øyeblikket å finne de riktige krav til produktet. Så om det er et tidspunkt du skal søke konsultasjon, så er det nettopp nå. Fremgangsmåten er ikke vanskelig, men vær systematisk. Finn kravene, altså direktiver, så standarder. Hva har du allerede dokumentert? Komponenter, subassemblies, som strømforsyning, etc. Og så, hva mangler? Hva kan du gjøre selv? Hva kan andre gjøre, som Nemco? Sett sammen en teknisk fil. CE-merke produktet ditt og merk med fabrikant, navn og adresse. Behold dokumentasjonen i minst 10 år og oppdater ved endringer. Selger du uten å ha dokumentasjonen i orden, risikerer du normalt salgsstopp, eller at produktene eventuelt blir stanset allerede i tollen. Om ulykker skulle skje, vil konsekvensene kunne bli langt mer alvorlige.
Nemco kan hjelpe på alle trinn. Fra en kort konsultasjon om et nytt produkt, til full testing, sertifisering og bygging av en teknisk fil, samt å oppbevare denne så lenge det påkrevet. Nemco vil også kunne gi deg informasjon når kravene endres. Ta kontakt med oss på info@nemco.com eller gå inn på vår webside for mer informasjon.